Halla, mitt navn er Martin, eller Reflekt HD. Jeg er en gutt på 19 år, bor i Horten, er fra Uvdal og trives godt. Jeg valgte nå å starte opp igjen med YouTube siden jeg begynte å savne gaming og interaksjon med subs og diverse ting da. Jeg drev litt med YouTube før. Så dette er en liten introvideo av meg selv og channelen. Bare kjapt om gameplay, det er der kjapt game World of War Custom Zombies. Ikke det beste du sikkert har sett, men ja, det funker. Jeg som sagt heter Martin. Jeg er en gladgutt som er så heldig å ha en liten sønn, som betyr verden for meg. Jeg bor i en liten leilighet sammen med lillegutt og samboeren min Ingrid. Si hei, Ingrid! Så jeg drev med YouTube og montage making før, men gikk litt lei av det. Spiller egentlig Xbox, men har gått over til PC. Spiller fortsatt litt Xbox, spiller Forza på Xbox. Gikk over til PC gaming fordi ja, jeg gadde ikke ha HDPVR og gikk ikke kjøpe det igjen og sånt da. Så da, hvorfor ikke bare game PC? Jeg har gamet min PC før, jeg har vært veldig, gamet veldig mye CS. Så jeg har det meste inne, glemt en del og diverse da. Men det er nok om meg, tilbake til channelen min. Sorry for dårlig gameplay recording, men jeg skal fikse det etter hvert. Jeg bruker DxStory, et gratis program som ikke er det beste som er da. Men det funker for nå. Så vi får bare håpe på det beste at jeg skaffer meg XSplit etter hvert, og så får vi se. Jeg gamer for det meste, som sagt, CS, Source nå for det, Minecraft og Need for Speed Shift 2. Men jeg har flere spill tilgjengelig da, sånn som Feed the Beast, Minecraft mod, Counter-Strike Global Offensive, Counter-Strike 1.6, Dead Island, Far Cry 3, Sniper Elite, Veto, Live for Speed, Sleeping Dogs, og selvfølgelig som dere ser da, har jeg World at War. Det er de spillene jeg har nå, men jeg kan jo eventuelt kjøpe flere spill etter hvert, men det får vi nå ta som det kommer da. Men dere kan faktisk få lov til å bestemme hva dere vil se, hva slags type gameplay, hva slags type spill, single player, let's plays, multiplayer, sniping, altså bare skriv i kommentarfeltet så finner vi ut av det. Jeg spiller alt jeg synes er gøy å spille, så om det er Dead Island, eller om det er CS, eller om det er Need for Speed, så får det være opp til dere. Channelen her, ja, navnet suger, men sånn får den å være, var egentlig ment for å lage ordentlige real life videoer, som dere kanskje skjønner. Men jeg mistet helt interessen for å lage videoer. Det gikk liksom, jeg ble så drittlei av det, editing og alt, så jeg drev egentlig mye med det før. Jeg var veldig inn i Vegas, jeg var veldig mye inn i C4D, er ikke det da? Cinematics, intros, diverse ting. Jeg lagde mye videoer som sagt, filmer og sånn, men interessen forsvant. Jeg begynte med foto. Foto er noe jeg liker fortsatt veldig godt, driver mye med diverse ting, men så jeg kan en del om Photoshop, om thumbnail-laging og sånn da. Så vi får se, kanskje det blir noen rå thumbnails etter hvert. Det blir ikke den råeste på den første her, men vi får se. Så har jeg liksom planer om da, å få lagt ut 1-2 videoer i uka. I hvert fall nå i starten, men jeg kan ikke love at det går. Det jeg tror jeg er downlager, fy faen. Ja, sånn går det. Har ikke gamet på lenge. Nei, så, men som sagt, jeg kan ikke love noe. Vi får se hva som skjer. Av content som kommer, så får vi se. Det blir vel alt fra YouTube-drama, hvis dere er interessert i det. Jeg følger jævla mye med på YouTube-siden, og på engelske YouTubere, og på alt som skjer via Machinima, IGN. Jeg følger med på flere kjente YouTubere, podcast og så videre, så jeg får med meg det meste, for å si det sånn. Jeg kommer også til å starte en eller annen type serie. Det kan jo dere si hva dere har lyst til å se, men det kan jo være alt fra en ja, noob, play, learning, Minecraft, alt, Minecraft-serie, survival games, absolutt alt. Bare nevn hva dere vil se, så fikser jeg det. Det kommer også til å komme gameplay commentaries. Det kommer til å komme dualcoms med for eksempel SSFBits, en kamerat av meg. Check ut channelen da, så han er ganske flink, synes jeg. Han ser han legger ut litt sjeldne videoer, men det kommer så sikkert etter hvert fra han også. Han har mye å drive med han også, så det har vel vi alle. Så livecams da. Tenkte vi skulle prøve å få cam etter hvert, men det får vi se. Det koster penger det også, og det er ikke alltid man har tilgang til det.
Her får jeg fram litt COD 4 sniper. Det moro, vet du. Så som du sa da, så skal dere skrive hva jeg skal spille i kommentarfeltet under. Dere kan finne på hva som helst, men jeg spiller ikke ting jeg ikke synes er gøy. Sånn som COD, det spilte jeg veldig mye av før, men jeg har gått litt dritt lei av Call of Duty og alt som har med Call of Duty å gjøre, egentlig. Fordi jeg spilte, jeg tror jeg hadde fra januar til, nei, fra november til februar på Modern Warfare 2, så hadde jeg, ja, det var 23 døgn spilt da. Så ja, jeg spilte veldig mye Call of Duty. Så, men vent, fiksa det. Jeg ga opp spillingen for, jeg tror ikke jeg har spilt ordentlig på 3 år. Jeg har gått skole, jeg har fått lappen, jeg har fått interesser, jeg har begynt på foto, jeg har fått unge, jeg har fått dame. Jeg har liksom fått det meste, så gaminga ble liksom bare dyttet litt å si da. Så da hadde jeg tenkt å prøve å få tatt opp igjen, få spilt, få gjort litt diverse. Så får vi se hvordan det går. Nå tror jeg faktisk gameplay snart er over. Det var ikke så bra, runde 7, men jeg klarte meg ikke helt mot... Nei, vent, jeg tror kanskje jeg klarte det, så det også faktisk. Det er ikke over enda. Der ser du, jeg har LMG og SMG. Jeg visste egentlig ikke alltid at jeg kjøpte den kassa en gang, for at den kom litt sånn random, men jeg fikk noen bra våpen da, så det var ikke så verst. Men i alle fall så... Channelen, den kommer til å gjøre det sånn som den gjør. Jeg som dere hører, så har jeg ikke så mye igjen å prate om. Sorry for det. Men jeg prøver å improvisere det siste minuttet. Så får vi se. Kan at det kommer noen real life videoer etter hvert. Kanskje det blir litt bilfilmer og litt sånn. Kanskje jeg skal begynne å dele litt foto. Fotomontasjer. Kanskje, jeg vet ikke, det spørs hva dere er interessert i. Alt er opp til deres størrelse. Men ta så gi en like da hvis dere liker det. Kom med kommentarer, kritikk, ros, hva det enn dere vil. Og gjerne kom med litt... Både hva jeg skal spille, gjerne subscribe hvis dere føler for det. Så håper vi snakkes igjen, og så, ja, det var vel det.